tett på. Så fint å få hilse på deg denne ettermiddagen. Og vi sitter i Farsund, Margot og jeg. Her er det solskinn og fint. Og vi kjenner vårfornemmelser. Hvis du ikke vet hvor Farsund er, så ligger det vel en ca. 10 mil sør, kan vi ikke si det, for Kristiansand. Det er en nydelig liten sørlandsby vi kan, og det er fint å bo her. Men i dag så skal vi undervise fra ordspråksboken kapittel 10. Og der står det faktisk 12 ganger i dette kapitlet om rettferdighet, eller den rettferdige. Og det er to stykker, Margot, som jeg kaller verdensmestere når det gjelder Bibelen, og det sier jo Bibelen selv, og Salomo, som vi skal er ordspråksbokens forfatter, inspirert av Den hellige ånd. Han var verdensmester i visdom. Han var verdens mest vise mann, sier Guds ord. Og så var det en til en, og det var Moses. Det var Moses, som var, han var verdensmester i tålmodighet. Ja, det er ikke noe. Det brukte han 40 år på å lære. Ja, og det redda jo nasjonen hans. Men vi skal gå en liten del inn, skal vi ikke det, fra Rombrevet 5, og hva visdom, nei, hva rettferdighet er i den nye pakt, hvordan vi er fundamentet vårt. Ja. Kan vi ikke lese der? Det er jo fantastisk. Det er jo fundamentet i livene våre. Ja, rettferdiggjort av troen. Det å være rettferdig og få synes, å være fri fra synd, altså syndene betalt for, det er gjort opp. Det er jo det som er å være rettferdig. Da er du ferdig med den synden, eller det er betalt for. Sont er ferdig sont. Og det står veldig fint her i Romerne 5, vers 17. Døden fikk herredøm på grunn av ett eneste menneskes fall. Og det var jo Adam som var den første, det første mennesket Gud hadde skapt, og som falt i synd. Hvor mye mer skal da ikke de eie livet og få herredømme ved den ene, Jesus Kristus, de som tar imot Guds store nåde, og rettferdighetens gave. Så det er en gave som vi kan få igjennom Jesus Kristus. Altså, liksom en manns fall, Adams fall, ble til fordømmelse for alle mennesker. Det er det vi kaller for arvesynden. Så fører en manns rettferdig gjerning til frifinnelse og liv for alle. Liksom de mange ble syndere på grunn av det ene menneskes ulydighet, skal nå de mange stå som rettferdige på grunn av den enes lydighet. Det er nesten ubegripelig at det går an. Men det går an, for Guds ord sier det. Og Jesus har tatt hver eneste synd. Hver eneste misgjerning tok han for seg. Betalte for det alt. Og det som du nevner her, også om nådens overflod. Ja. Og denne gaven som er å ta imot. Så at du har et fundament i livet vårt, at når du har tatt imot Jesus, så ser Gud deg gjennom Jesus Kristus. Det er to hovedsannheter i det Nye Testamentet, og det er at jeg er i Kristus, og Kristus er i meg. Og det står over 160 ganger, og når Jesus døde på korset, så var du og jeg han. Så jeg døde ut av en familie som ikke kunne forbedres. Derfor har vi også dåpen som har med begravelse. Jeg er ferdig med det gamle livet, og Kristus har stått opp i meg, en ny skapning, som det står. Og når Gud ser deg og meg, så ser han Jesus, og da er vi fullkomment rettferdige. Og det å holde på det, det er sterkt. Så det er liksom selve fundamentet vi skal gå inn i nå, og vi skal lese om den rettferdige. Dette er jo en bibeltime så kraftig det vi kunne ha fortsatt på der. Men jeg tror vi skal, men studer det. Ta frem Bibelen også du, er du der, fra ordspråksboken 10. Og så skal vi lese i 10.3, skal vi begynne. Det er det første gangen det står om den rettferdige. Ja. Men jeg tenker også at det rettferdigheten har gjort, at vi kan gå helt inn for Faderen, inn i det aller helligste. Det at Jesu blod dekker oss. Amen. Halleluja. Men Herren lar ikke den rettferdige sulte, står det her. Og du vet at det sier jo Jesus i saligprisningen. Salige er de som hungrer og tørster etter rettferdighet. Når vi hungrer og tørster, altså det... tørst etter Jesus, gjør vi ikke det? Til hunger og tørst etter Guds ord. Og da skal vi mettes. Og her står det altså, Herren skal la ikke den rettferdige sulte.
Så det som er nettet, ja. Sier Guds ord, ikke sant? Da kommer det for meg det som er et tegn på at jeg er frisk. Det er at jeg er sulten. Ja. At ikke når maten setter frem, så griner jeg på nesa. Nei. Men Guds ord, at vi er sultne etter Guds ord. Ja. Og han vil mette oss med sitt ord som styrker oss. Det er styrkemedisin og vitalitet. Ja, og Jesus sier jo at mennesket lever ikke bare brød alene, men av hvert ord som går ut av Guds munn. Og han er livets brød, det levende brød som går ned fra himmelen. Og det er det som skal mette både vår sjel og vår ånd. Ja, tenk at han holder alt oppe ved sitt ord. Ja, og et ord, det kan bare løfte en ut av det som er vanskelig og vondt. Kanskje du har en vanskelig dag, kan ha et ord, Gud styrker deg, og løfte deg ut og se hans nåde og godhet. Så Herren, han metter den rettferdige sjel. Så det gjør han i dag. Ja, og Guds ord er jo levende, vet du. Sånn at når vi leser det, så kan vi ta det til oss som mat, levende mat. Livets mat, ja. Og så har vi et nydelig ord når det gjelder det. Fra vers 7. Ja, men vi tror ikke vi skal gå videre. Vi skal på 5. Mosebok, 33-23, så står det om Naftali. Det står om Naftali. Ja, den er mettet med nåde. Ja. Og så står det at den er fylt med Herrens velsignelse. Ja. Og syden og vesten tar han til eie. Altså, mett, tenk på det nydelige ordet, mettet med nåde. Han er mettet med Herren. Han metter oss. Ja. Fordi vi tar imot tilgivelse, godhet, styrke, og vi ønsker å gi det til andre også. Ja, og du vet, når du er mettet, så er du tilfreds, ikke sant? Ja, det er du. Ja, da er du mett og god. Altså med Herrens nåde, eller velvilje er det oversatt her i denne oversettelsen. Fred kan det oversettes sånn. Ja. Du er tilfreds. Ja, fantastisk. Ja, det er fint. Ja, det er nydelig. Og så har vi det som du da nevnte fra sju, for vi vet ikke om vi kommer igjennom alle disse 12 da, men vi har i hvert fall begynt. Og hva står det der da? Ja, velsignet er minnet om den rettferdige. Så den rettferdige setter spor etter seg. Og det vet vi jo fra Hebreerne 11, så er det jo legnet opp alle disse fra Gammeltestamentet som var rettferdige, som er våre vittner, og som levde sånn et rettferdig liv. Men vi har jo folk i vår egen tidsalder, hadde jeg sagt, som har vært rettferdig, levd et rettferdig liv og sette spor etter seg. Så for eksempel Arne Edvardsen, han har jo satt mektige spor etter seg. Veldig mange. Og jeg har en bestefar som virkelig satte spor etter seg. For han var en gudsmann som bar for alle sine etterkommere. Og når vi er sammen, fetter og kusiner, sånn til samling, så snakker vi alltid om bestefar. Hvordan vi satt rundt bordet, og han bar for hver eneste en av oss med nærmest nevnelse. Og all den velsignelsen som har fulgt disse her bønnene hans. Mm. Hvordan vi har blitt beskyttet og bevart. Men du er rettferdig som har tatt imot Jesus. Du setter spor etter deg. Ja. Yes, når vi ser etter Bibelen og alle helter som har levd i Norge, vi nevner jo Arild Edvardsen her, så har de sett dype spor etter seg. Men den som lever et rettferdig liv, han setter spor etter seg og er en velsignelse. Så leve innviet, gå med Gud, det gjør at hver dag så har vi muligheter til å få så ut og være rettferdige og vennlige og gode. Ja, for det er rettferdigheten, det er ikke vår egen rettferdighet. Egen rettferdigheten er forferdelig. Det vi tror at vi selv er så fantastiske. Men i Jesus så er vi rettferdige. Halleluja. Ja, det er jo viktig å få med. Ja. Fordi alt er av nåde, og derfor må vi holde oss tett til Jesus, ellers så er det jeg og meg. Ja. Jeg vet ikke om du har møtt Ego Egesen i Egogata 666. Det er det jeg kaller det norske kjøtt- og frelskesentralen. Det er ikke så hyggelig. Men du har kanskje møtt den selv i ditt eget liv. Jeg har gjort det. Ja, hvem har ikke gjort det? Og da må man omvende seg. Og så sier Gud, du renser hjertet mitt, og fyller meg med din hellige ånd. Og det er dette dagen. Det forfrisker og forløser når vi er ærlige og ikke skylder på alle andre. Ja. Det er det som er lett, ikke sant? Det er en nøkkel, og ikke skylde på alle andre. Og Adam er veldig flink til å skylde på. Adam skyldte på Eva. Ja, visst, ja, det var skyldte på Gud. Det er du som har gitt meg henne, ikke sant? Vi menn er kanskje til å ta kona eller noen annen. Ja, det, ja. Men det er fint at vi kan få lov til å ha et åpent sinn, og at vi kan få lov til å sette gode spor etter oss. Yes. Ja. For ditt og mitt liv, det skal være frukt
så andre får oppleve hans godhet. Det er jo det som er. Og så har vi i kapittel 11, den rettferdiges munn, står det. Ja, vers 11. Ja. Er en kilde til liv, ja. Men vold dekker de ugudeliges tale. Ja. Den rettferdiges munn, Margot. Ja, det har med munnen vår, ja, og det mitt sier med tunga vår, ikke sant? Og det er jo to andre verser som, i dette kapittelet som har med tunga å gjøre. Hvor utrolig viktig det er, altså, med den rettskaffenes munn, en kilde til liv. Ja. Og liv og død er i tungens vold, og den som gjerne bruker den, vil kjenne dens frukt. Så du kan skape liv, du, altså når vi taler ut Guds ord, så er det liv. Og når vi taler vennlige, gode ord, ikke sant? Det er jo et av disse versene senere i ordspråksboken som sier, vennlige ord er som dryppende honning, søte for sjelen og sunne for kroppen. De har en helbredende virkning, faktisk. Ja. Og et annet ord, et så nydelig bilde på gode ord, visdomsord, det er som epler i gull i skåler av sølv, er ord talt i rette tid. Mm. Og så står det også at tungen har makt over død og liv, ja. Og den som gjerne bruker den skal ete dens frukt. Ja. Så nettopp dette med denne forfriskningen, men det har med mitt forhold og fellesskap med Jesus og Guds ord, ja. For det er, der ligger kilden. Og Jesus står jo under løvehyttefesten som kommer for meg, og så står han og roper ut. Ja, den som tror på meg, fra hans indre skalle, som skriften har sagt, renner strømmer av løvende vann. Ja. Og det kommer jo ut gjennom munnen, gjør det ikke det? Ja. Det kommer ikke ut gjennom liksom her. Nei, det er man må tale og gi det ut. Da blir det mye forfriskning og da blir ørkenen til en vannrik sjø. Ja, så lever du et ørkenliv. Du har syntes det har vært litt tørt i det siste. Jeg taler til noen nå. Du syntes det har vært tørt og vanskelig. Så begynn å ta deg tid. Ja. Og la han forfriske deg, fornye deg. Ja, og oppleve at du kan gå inn i Guds ord. Ja. Det skaper oppstandelsesliv. Ja. Og forfriskning. Ja. Og noen ganger så er det veldig lurt å lytte til hans ord som kommer ut av hans egen munn. For Jesus sier at det hjertet er fylt av, det flyter munnen over med. Ja. Så det kan være nyttig å lytte til sine egne ord av og til. Hva er det som har fylt mitt hjerte nå? Ja, det er klokt. Ja. Så vi er bare innom noen av disse versene, og du kan jo selv da gå inn og bruke til å meditere og ettertanke. Og så står det i vers 16, ja. Om den rettferdige igjen. Og det er en rettferdiges lønn gir liv, ja. Men den ugudeliges fortjeneste fører til synd. Ja. Den rettferdiges lønn gir liv. Jeg tar en annen oversettelse. Det den rettferdige tjener bringer liv. Det er en god oversettelse. Altså lønnen er jo når du får for det du har gjort noe, ikke sant? Ja, og så vil du kanskje gi, tenk på det, hvilken velsignelse da, å få lov til å gi. Ja, den bringer det er saligere å gi enn å få. Visst er det det. Ja. Og når det gjelder lønn, så står det mye om lønn i Bibelen. Det gjør det. Ja. Det står eksempel om dette med frimodighet gir stor lønn. Ja. Og mange kristne tenker det at ja, det er noen jeg møter som er frimodige, men det er ikke for meg. Men frimodigheten ligger i Kristus, og begynner man å bruke og vitne og fortelle andre om Jesu godhet, så vil du være til stor velsignelse. Og lønn er resultatet, du vil se mennesker kommer til troen. Og ikke minst når det gjelder bønnelivet da. Ja, takk. I Jakob 5 står det nå. Ja, det er veldig sterkt. Ja. Den rettferdige. Ja. Den rettferdige menneske. Nå skal vi finne opp det. Jakob 5 er 16. Der står det om et rettferdig menneskes bønn. Gjør det ikke det? Jo. Som utretter mye. Altså gir stor lønn. Og så er det virksomt. Ja. Den åpner enorme ressurser. Ja, setter enorme krefter i sving. Sving står det, ja. Til om du tenker. Enorme krefter. Et rettferdig. Ja. Tenk på at du og jeg får være rettferdig, og våre bønner høres. Ja. Ikke den gangen så tar det tid, vi blir utålmodige, men det gjelder å holde ved, hver den som ber han får, den som holder ved, så får vi oppleve det at, takk Herre, fordi at du hører og svarer oss, for vi tror dine løfter. Et rettferdig menneske.
Og det er klart at når det gjelder historie, så kan du jo lese eksempel om i 1823 så skjedde det at Texas ble innlemmet i Amerika eller USA med én stemme, og Frankrike i 1875 det ble en republikk med én stemmes overvekt. I 1923 blant annet så ble Hitler, han ble leder for nazipartiet med én stemmes overvekt, og abortloven vår ble vedtatt med én stemmes overvekt. Ja, det var sant. Og da kan du tenke deg, ja, men jeg er så liten og er ikke noe, men vi er rettferdige, og det er Gud som gjør det, for vi tror han, at et rettferdig menneskes bønn, dine bønner, om du er ung eller gammel, utretter, hva da? Mye. Kolossalt mye. Ja. Setter svære sterke krefter i sving. Det er så inspirerende. Ja, dynamisk faktisk, kan du vise det. Et rettferdig menneske. Ja, grunnteksten. Og kanskje du kjenner det er mye alene. Bruk tiden din enda mer til bønn. Og kanskje du kjenner deg litt forlatt, og det er veldig lett hvis man begynner å komme opp i årene. Og barn og barnebarna er veldig opptatt mange ganger. Men at du er der som den som velsigner og ber og får bønnesvar. Selv om vi enkelte ganger, selv om det drøyer, så skal det skje. Og i dag så fornyer han deg og forfrisker deg akkurat på det området. Fantastisk! Ja, det er sterkt. Ja, han gir lønn. Amen. Den rettferdiges lønn. Amen. Det er av nåde ved tro. Skal vi gå videre, Margot? Da står det hvor vi har kommet til da. Vi har kommet til vers 20. Ja, hva står det der? Det er om tunga igjen her. Tungen igjen, ja. Rettferdig manns tunge er som utsøkt sølv. Ja. Utsøkt sølv. Ikke bare vanlig sølv, men utsøkt sølv. Ja. Den rettferdig manns tunge. Altså det du taler ut, det er som utsøkt sølv. Det som kommer fra det ugudiges hjerte er lite verdt. Ja, det er ikke noe særlig. Og det er veldig lett å tale om mange ting. Det er dette som blir tomhet og liten verdi. Men det som er av verdi, det har med det guddommelige å gjøre blant annet, og det løfter opp. Og det bringer helse og helbredelse. Ja, du var inne på det. Ja, etter ditt eksempel, badeveisen. En dame som var på sykehuset hadde feber som ikke ville gi seg, og de fikk ikke ned denne feberen. Men så fikk hun besøk av en venninne, og så sa de, i dag skal vi bare snakke om Jesus. Så hadde de snakket om Jesus og Bibelen. Og da hun gikk, denne som var på besøk, da var feberen gått ned. Ja. Sånn er det helbredende kraft i de ordene, bibelske, det som Bibelen sier. Nå sier de snakk om Jesus. Da har vi jo dette igjen da, at død og liv er i tungens vold. Ja, det er det. Og visdomsord, som jeg definerer som er en av nådegavene som vi underviser som i 1. Korinther brev 12, er epler av gull i skåler av sølv. Ja. Det vil si, epler av gull, det er verdi og stor tyngde på i skåler av sølv. Så det er av verdi, og så det vi taler av Guds ord til oppbyggelse, oppmuntring, hjelp, forløsning, Det er av stor verdi. Ja. Og så har den fysiske virkningen, vet du, med vennlige gode ord, at det utløser et hormon som heter endorfiner, som er helsebringende, helbredende i kroppen. Ja. Ja, så rent fysisk. Så. Hvor mange ganger har man ikke opplevd at noen har kommet og oppmuntret deg? Så blir du så lett, vet du. Jeg føler det så mye lettere. Hvordan det gjør godt. Ja, om det gjør. Om du vender. Enkelte ganger så er det noen som venter på at noen skal oppmuntre deg, men begynner du å oppmuntre andre også, så blir du jo selv oppmuntret. Ja, for det står at den som lesker andre blir selv lesket. Ja, og en godgjørende mann, en godtalende mann også gjør veldig mot seg selv. Så dette er helsekost. Så jeg tror også det med bønn, at det slår tilbake på en selv. Når du ber for andre, så er du på en måte, så får du del i den bønnen. Sjøle, liksom det har med det sjøle å gjøre, det er jo klart det, for det har med dette med fellesskap med Gud. Ja, også at du får lønn for din egen del. Og i verset etterpå også, den 21, den rettferdighets lepper metter mange, styrker, men dumme dør av mangel på forstand. Ja. Altså, tenk på det at vi kan få være med
Og gi Guds ord som skaper ja, styrker, helbredelse faktisk. I sjel og ja. Forløser og oppmuntrer. Mm. Og du, der, jeg bare kjente når jeg ba før denne sendingen her, at den konflikten du står i ditt ekteskap, så skal ja. Gud hjelpe deg med visdom og kjærlighet og tilgi, ja. Så vil han løse flokene. Ja. Ha tro på en forløsning. Ikke fokuser på vanskelighetene. Det ser du. Men troen, den løfter meg ut av den synlige virkelighet som du står i. Inn i den usynlige virkelighet, hvor du ser Jesus har seiret. For deg og meg, men for deg har han seiret akkurat i den situasjonen du er i. Så ta imot dette ordet fra Herren. Ja. Så er det jo dette her med at milde ord demper sinnet. Så hvis du møter sinnet hos et menneske, så kan milde ord dempe. Ja. I stedet for å svare med samme mynt. Ja, det er så fint altså. Og så dette her med det motsatte av dette er jo at ord kan stikke som sverd. Du har kjent sikkert at sånne vonde ord, det er puff. Ja, vi har også opplevd. Vi vil ikke ha det, vel min venn. Vi vil ha gode ord. Ja, mange står det, taler tankeløse ord som ja. Stikker like som sverd, ja. Men den rettferdige slipper er legedom. Ja. Og det har vi opplevd at vi har talt enkelte ganger tankeløse ord. Ja, og det er ikke bra, men Jesus skal gi oss visdom i dette. Ja. Nå ser jeg at tiden går her for oss, men i vers 24, vi kommer ikke gjennom dette her, men det den ugudelige frykter for skal komme over ham. Men den rettferdige lengter etter skal bli gitt dem. Ja, tenk det. Gode lengsler. Ja, visst. Gode drømmer. Amen. Ja, så fint altså. Ja, lengter det. Det du lengter etter. Ja, og håper på. Ja, og nå kjenner du at du kan få kjenne noe av åndens vårfornemmelse i livet ditt. Vi ser så mye mørke skyer, men i Guds rike så er det noe som vil gå frem, og vi tror på vekkelse og forløsning. Ja. Og da står det også, Margot, jeg tror vi må, i nydelig ord i vers 28, ja. Hva står det der? Rettferdige mennesker har glede i vente. Ja. Er ikke det fint? Den rettferdige fremtidshopp står i min oversettelse. Akkurat. Er glede. Ja, det er glede. Har glede i vente. Tenk på hva. Det er en glede som venter deg. Ja, tenk det. Har noe å glede seg til. Ja, det er fint. Og se frem til. Ja, visst er det. Noen tenker på det når de skal på ferie. Å, det blir fint, og det er jo veldig bra. Men tenk også at i hver dag så har vi glede i vente. Ja. Mange venter på vanskeligheter, problemer. Ja. Når man ser på verdenssituasjonen, så er den mørk. Mm. Og det er mye mørke skyer. Mm. Men i Guds rike er nådesolen alltid oppe. Ja, og der er glede i vente, vet du. Og at vi kan få glede oss i Herren. Ja, og det er sånn en styrke i det å glede seg. Så, men vi har alltid noe, at det henger sammen med takknemlighet. Det er alltid noe vi kan takke for. Takk for at jeg kunne stå opp i dag. Og jeg gleder meg, når jeg legger meg på kvelden, jeg gleder meg til å stå opp på morgenen og ta en kopp kaffe og sitte med Bibelen. Og jeg gleder meg til det. Så det er så nydelig. Jeg har noe å glede seg til hele tiden, ikke sant? Ja, vi er jo i vår alder, og når du tenker på det, så er det også å tenke at jeg får lov til å stå opp og tjene deg i dag, Jesus. Sterkt. Tenk at jeg får lov til å være frelst. Ja. Og dette med frelsesfryden da. Og bli bevart i den, og i denne kjærlighetens relasjon, det gir deg veldig mye styrke og kraft. Og Jesus er jo brudgommel, og vi er bruden, ikke sant? Ja. Menigheten er bruden. Og nå har vår tid gått ut, så må Gud velsigne deg, og styrke deg, gå inn i dette, og ha en god dag og mange bønnesvar. Amen.